Halla, velkommen til en ny video på kanalen. Det har vært en liten stund, vi beklager for det, men det her er bra content, vi lover. Vi skal kjøre en tre-man scramble med gjest, Fredrik. Hva er det vi tenker da? 2 under på 6 hull? Det skal være mulig. 2-3 under, det skal være veldig mulig. Ja. Det har regnet en del, så det er ganske bottom up, men ja, det takler vi. Det skal gå bra. Litt clean iron shots. Enjoy. Ok, vi ender opp med å ta Aron sin. Som dere ser, så har det vært litt i dag. 137. Hva slår du, G? Det var ikke et godt slag. Hei. Fred. Jeg tror den er kort, ass. Ja. Deilig. To gode slag fra Arve og meg. Fortsetter vi sånn, så er 3 under ganske oppnåelig. Kommer opp til ballene. Fredrik ligger her. Jeg har plukket opp min. Vi velger å ta Arve sin stinger, så kaller det. Så har vi en nesten pin high, liten chip in. Opp og ned for par. Ja, gå inn da. Ja, det er bra. Bra chip. Er det bra for det? Her. Ja, ta den. Sånn, en par der på første hull. Så vi er fortsatt even. Dette hullet. Ganske kort siden det blir fikset på hovedtiden vår. Så det er fra 46, som er 240-ish. Så Aron tror jeg legger igjen safe, og så prøver jeg og Fredrik å gå for det. Ok, mens gutta plukker opp ballen her, så ser vi at ballen min ligger rett her, rett på bunkeren. Så vi ender med å ta en 7 meters chip. Good.
Arve i ganske fin posisjon for å gå opp og ned. Gå da. Synd. Det som er nok kan, altså det er vanskelig her, for du kan jo ikke lande på, du må jo nesten lande der hvor barnen din ligger. Ja, må lande rett foran grin. Den er lang. Gå i da. Gå i da. Åh, dårlig fokus der. Men nesten hold out. Den blir fin. Åh, nice. Litt lang, men fin. Her skal vi sitte. Deilig. En under, birdie. Deilig. Ah, bra drive. Kom over bunkeren da. Kom over. Bunkeren. Bra. Litt perfekt på toppen der. Der er vi ikke bare. Nei. Alle tre med ganske bra driver. Så får vi se hva vi kan gjøre etter det. Ja, det er ganske solide driver det, hele gjengen. Ligger og har ikke langt inn i det hele tatt. Ja, hvem som driver lengst? Fredrik kanskje? Nei, den var kanskje litt mer til høyre. Ja, mulig min. Wilson, det er deg? Det er meg. Ja, ikke noe bombe det, at jeg er så stor lengst, men nei. Jeg er bra driver. Skulle alle med drittball. Ja, alle skulle med drittball. Sjekker du langt der inn? Ja. 65. 65 meter. Og det er ikke 120. Ikke 120, da. Okay. Inside joke. Ja. De som vet, de vet, tenker jeg, bare å si. Ja, 65. Eller er det 82? La meg få din. Ta den her, da. Ja. Nikon Powershot er ikke den beste. 84 meter, ja. Ja, det var det sånn. Det var det sånn. 84? Jeg sa 85. Aron. I slugene her er ikke hans favoritt, men det ser ut som det er en veldig bra en. Kanskje litt lang.
Pain Seeker. Oh my god. Oh my god. To ganske solide slag, så får vi se om Arvesen også kan levere. Også en pinseeker, om den er... Åh, det var helt håpløs zooming. Ja. Jeg tror den gikk for langt, da. Ja. Tre ganske bra slag, egentlig. Fredrik, ser du, er... Holder på å få sin andre eagle her. Åh, den er så nærme den. Den er så nærme. Hæ? Den kan du tappe inn selv, ass. Sykt. Sykt, ja. Bra, andre birdien. Viktig, viktig. Litt likehold på banen. Ja, nå er det bra. 200. Det var det jeg sa det. At vi skulle være... Nå kan vi gå for mer. Ja. Venstre for flagget. Der.